Det er noe eget med å være på tur. Spesielt når det kanskje er litt sånn rufsatt vær, og du kjenner at naturen er der. Jeg liker det. Kjenner at det er noe her ute. Det regner litt, men det gjør ingenting. Du gjør ikke vann til. Og se på sekken din. Hvor stor sekk har du? Humendous. Humendous? Bare 130 liter. Vi nøyt turen over med fin utsikt når vi bikket over og ned til Kvalvik. Vi skal gå ned dit og sette opp camp med en gang. Når vi kom til campen, slo vi opp Diglo-teltet. Det er veldig overrøyt å bruke, og plass til alt vi hadde med oss. Det var ganske digg å ha på seg tøtt undertøy og en isolerende jakke. På turen så testet vi Raboy-jakka til Bergans. Det er en trelags skalljakke som er helt perfekt når du er hva som du var. Blåste det jo ganske greit, men sola hadde kommet fram, og det hadde sluttet å regne. Da var det deilig å skifte til en lettere jakke når vi slo opp teltet. Heldigvis hadde vi med oss et tunneltelt på turen. Vi satte det med vindretninger for å gjøre det så stabilt som mulig. Turen har vært helt fantastisk. Vi kommer nok tilbake igjen. Det er ganske spesielt med været skifter sånn, og det er bratte fjell og kritthvite strender. Vi har hatt en helt utrolig fin tur, og vi kommer definitivt tilbake.